Velkommen til kanal 6900. Du ser på Nærmeste Stolpe, programmet for deg som elsker fotball. Det har vært en tett og spennende sesong hittil. Vi skal i gang med tredje serierunde i PostNord-ligaen avdeling 3, og den skal vi se litt nærmere på i dag. Og det første vi må ta en liten titt på i dag, det er tabellen. Og her har Egersund, som vi skal møte i morgen, en seier og ett tap. En åttende plass og tre poeng etter de to første rundene. Stord ligger nederst, Førde på tiende. Øverst troner da Florø. Det er tidlig, men uansett, det er godt å være på topp. Dette må vi ta en tur ut på stadion og snakke med hovedtrener Terje Rognshøj om. Jo, takk for det, Bengt. Da står vi her med Terje. Vi har nettopp sett en tabell i studio. Den ser veldig bra ut, men dette er, som det heter, early days. Ja da, det er early days, og vi har ikke så mye fokus på den, men det er noe kjekkere å være der enn i hinanden. Så en grei start, og så får vi håpe det at vi kan ta tre poeng i morgen. I morgen kommer det de aller fleste, utenom de største Florø-optimisterne, har tippet som seriefavoritt i 2016. Hva venter du av Egersunds? Nei, vi har bra kunnskap om laget. Det er jo et lag som de siste årene har vært veldig bra defensivt, og kanskje sliter litt mer offensivt. Så vi har bra kunnskap om de, og tar nok litt hensyn til hva de spiller, men vi er mest fokus på oss selv. De har jo hatt en litt grann sånn så som så start, men seier på over til i forrige kamp. Skal vi utnytte den lille usikkerheten som er begynt å spre seg blant deres rekke? Nei, jeg tror nok den er veldig kjekk for de, selvfølgelig, å få den seieren på over til, men første kampen taper jo de kanskje i hovedsak fordi at de blir 10 måneder og spiller nesten hele kampen med det, og så vi vet vi møter et bra lag, og så får vi se om vi kan klare å tippe det til vår fordel. Et godt resultat på Stord forrige helg. Får vi se noen forandringer på laget etter den kampen? Tommy går ut og Niklas kommer tilbake igjen. Han er ferdig og han soner jo kampen på Stord. Men ellers så ser det ut som det blir helt likt. Og du føler vi er klar til å vise hjemme publikum i bitende kald vind i morgen at vi vil være med å kjempe i toppen? Ja da, igjen så er det en utfordring. Vi har ikke vært på gras siden sist, og det har ikke vokst noe der oppe heller enda. Så det er en utfordring med bane, men det er jo det for begge lag. Så, men det gjør det litt vanskeligere inngang til kamp og måten å spille på enn du kanskje ønsker. Men jeg må bare ta høyde for at det er vanskelige forhold der oppe, så får vi håpe det at temperaturen stiger til hvert nå, så vi kan få bedre forhold. Da er det bare å oppfordre publikum til å ta på seg votter, hue, skjerf, parkasser, alt de har i skapet hjemme, og komme og heie Florø frem til tre poeng i morgen. Lykke til, Terje! Takk for det! Nå skal vi altså i gang med runde 3 i PostNord-ligaen avdeling 3, og det ser ut til å bli en spennende runde som starter i morgen, og som blir avsluttet i Oslo på mandag, når Vålerenga 2 tar imot våre naboer i øst, Førde. De fleste her er selvfølgelig opptatt av at Florø tar imot Egersund, den store seriefavoritten foran sesongen, men den største toppkampen av alle denne runden er nest Sotra og Vard Haugesund, som braker sammen to av toppfavorittene i 2016. Da har vi fått besøk her i studio av Halvor Solheim Olsen, som etter 9 måneder i England kom igjen forrige uke, ei trening og rett inn på laget mot Stord. Vår egen comeback kid, og i morgen er det første hjemmekampen etter returen, hjemme mot Egersund, og du gleder deg? Selvfølgelig, jeg har vært hjemme ei uke nå, fått trent relativt godt. Grei kamp mot Stord og første hjemmekampen på 9 måneder, det blir gøy det. Og klarer du nå full pinne i 90 minutter i morgen, Halvor? Jeg vil jo alltid gi det et forsøk. Jeg har jo lyst til det, men altså, vi har gode innbytter å hive inn, så det er ikke noe problem om
det ikke går. Nei, og stallen er jo litt lik det det var i fjor når du reiste, men det er noen spennende nye signeringer, og bredden i troppen når vi er skadefri er jo fryktinngytende bra. Ja, hvis du, jeg mener, vi står sterkere i år enn i fjor. Vi har fått en Vega, og du vet hva du får. Kanonstopper, Luke, litt slitt med et skade nå, men han ser bra ut. Rashad, Ryland er tilbake, så vi har mer dybde i år enn hva vi har hatt tidligere. Og nå kommer du nettopp fra trening, og der ble siste finpussen gjort på treningsfeltet før kampen i morgen. Ja, litt dødballtrening og litt finpussing, så det ser bra ut. Og nå er resten av kvelden går med til å slappe av, og går rykte om at du skal opp til onkelen din på taco. Ja, det er fredagstaco, det blir sambatakt i morgen. Det ser ut til å bli en kanonoppladning for Halvoren. Taco hos onkelen, bedre kan ikke det bli. Kjør. Da er vi fremme med trippeltipsene til gjengen i kanal 69.00 studio. Der stillingen nå er 0-0-0. Ingen tripler inne så langt, så følg våre tips i sesongen, og du går med tung økonomisk 2016 i møte. Men vi gir oss ikke, og som dere her kan se på tipsene, så har Haralden smelt til med Vidar, Lørenskog og Vålrenga 2. Kurten har Vidar, Føllingsdalen og uavgjort på Sola Lysekloster, mens den trippelen som går inn er mest Sotra, Sola og Føllingsdalen heimeseira. Ingen av oss har tørt å tippe på Florø denne gangen, men vi tror på seier, vi gleder oss noe vanvittig til storkampen i morgen på Florø stadion mellom Florø og Egersund. Møt opp og støtt laget ditt, og ha en fin kveld!